Hei og velkommen til denne videoen med meg, Elin Therese Slåtten. I dag så har jeg et ord til deg som identifiserer deg som den eldre garde. Jeg kjenner at Gud har utfordret meg til å dele ord, spesifikke profetiske budskap fra hans hjerte til dere som følger meg. Og Gud kjenner jo deg. Gud vet hvem du er. Jeg får jo ikke med meg alle som følger meg og som ser på mine videoer. Det har ikke jeg sjans til å følge med på. Det er veldig koselig for de som skriver til meg og liker og deler og alt sånne ting. Da får man et lite glimt av det. Men ellers så aner jo ikke jeg hvem du er, men Jesus kjenner deg ut og inn. Og det er det som er så fantastisk med Gud. At når vi kan høre hans stemme og høre hva den hellige ånd sier, så kjenner jo han de som hører på. Og nå skal jeg bare dele det jeg har fått med frimodighet. Og så må du bare ta imot i tro hvis du kjenner at det sanksjonerer til deg, og at det bare treffer deg, og at du føler at det var et ord, en hilsen fra Gud til deg i dag. Yes. Og dette kom til meg veldig klart. Gud er ikke ferdig med deg. Ta det til deg. Gud er ikke ferdig med deg. Så lenge det er pust i dine lunger, så har jeg en hensikt for deg, sier Herren. Min nåde er ny hver dag. Og så ble jeg minnet på dette bibelverset jeg skal dele med deg. De som er plantet i Herrens hus skal spire i våre Guds forgårder. Enda i høy alder skal de bære frukt. De skal være kraftige og frodige, så de kan forkynne at Herren er rettvis. Han er min klippe, og det er ingen urettferdighet i ham. Hørte du det? Enda i høy alder så skal de bære frukt. Hvis du identifiserer deg med den gruppen som nå har trådd inn i de eldres gardes rekke, så kan man fort føle og tenke det, at nå er det ikke noe mer for meg. Men vet du, i Bibelen så står det at selv i høy alder så skal du bære frukt. Gud er ikke ferdig med deg. Han har fortsatt planer for deg, og dette er det budskapet jeg fikk. Det er enda tid til å forøke din lønn hjemme hos meg. Vær min disippel og gjør som jeg. Elsk mennesker. Vær generøs med det du har. Tiden du har igjen her er veldig kort sammenlignet med evigheten. Det står i Bibelen, jeg ble minnet på dette verset her, sånn, det står at vårt liv, så ditt liv, det er som gresset. Det er her i dag, men så er det borte i morgen. Vær vis og samle deg ikke skatter her på jorden, men bare hos meg, sier Jesus. Tilgi og hold ikke på det onde. Vær god mot alle og bruk din tid i bønn. Dine bønner vil leve lenge etter at du har reist hjem til meg. Bruk den tiden du har igjen på mitt rike. Og din lønn vil bli stor hos meg i en hel evighet. Hold deg nær til meg og elsk de neste. Jeg elsker deg med en evig kjærlighet, og jeg ser deg. Dine bønner er hørt av meg. Din familie er sett av meg. Jeg vil ikke la dine ord falle i bakken. Din familie er viktig for meg. Jeg har en plan for ditt liv helt til du er hjemme hos meg. Søk meg og mitt rike fremfor alt. Det var det ordet som jeg fikk til deg. Og jeg kjenner det i mitt hjerte og min ånd så sterkt at Gud, han er ikke ferdig med deg. Han vil at du skal søke tett inntil han, og skal du se at Gud skal fylle dine dager helt til du er hjemme hos han. Men kanskje du sier at ja, men jeg ligger nå bare her, og jeg er ikke så sprek, og jeg har ikke så mye krefter igjen. Nei, men vet du, selv deg har han planer for. Selv deg så ønsker han å bruke, og han vil at du skal forøke din lønn helt til du er hjemme hos han. Det er enda tid til å høste inn. Om det så bare det eneste du har, er din stemme. Og kanskje ikke du klarer å snakke høyt en gang. Jeg har vært syk, jeg vet hvordan det er. Å være syk og svak og ikke kunne snakke en gang og ikke ha krefter til det. Men vet du, man har tanker, og det står i Guds ord at Gud hører tankene dine. Han kjenner hjertet ditt. Hva om å bruke tida di på hans sitt rike? Og be til han. Be for din familie. Be for vennene dine. Søk han. Søk hva han har for deg den siste tiden du har igjen. Om det er mange år, eller om det er kort tid. Det er bare Gud som vet. Det er han som har våre dager i sin hånd. Men han har en plan for deg, helt til du er hjemme hos han. Amen!